Takk, president. Vi ønsker alle å komme til behandling så raskt som mulig, dersom uhellet først er ute. Vi bor i et langstrakt land som stiller spesielt store krav til akuttberedskap. Våre fire årstider skaper ulike utfordringer og forsinkelser, og det betyr at vi må ha en desentralisert struktur på det akuttmedisinske tilbudet, slik at alle våre innbyggere får likeverdige helsetjenester av høy kvalitet. Den høye beredskapen gir trygghet for akuttmedisinske helsehjelp når vi trenger det. Skader og komplikasjoner avverges ved å få medisinsk hjelp så tidlig som mulig, uansett om det skulle være benbrudd eller hjerneslag, hvor tidlig behandling er avgjørende for utfallet og etterfølgende livskvalitet. Utrykningskjøretøy, ambulansebåter og ambulansefly har med medisinsk utstyr av høy kvalitet, og de som arbeider i denne bransjen har svært høy medisinsk kompetanse. Nå ser det også ut til å bli en bachelorutdanning i ambulansefag, noe som vil styrke kompetansen ytterligere. De gir også tilsvarende god behandling på ulykkesstedet, eller der den med akutt sykdom hentes. Også den øvre delen av blålysetatene gjør en god og viktig jobb innenfor akuttberedskapen, selv om dette ikke er en del av deres primæroppdrag. Og ny teknologi gjør det mulig å styre flåten av utrykningskjøretøy på en god og hensiktsmessig måte. Også legevaktene rundt om i Kommune-Norge er en viktig del av vår akuttmedisinske beredskap. Samhandlingsreformen forventer at legevakt kan rykke ut med bil eller båt, og de kommunene som har dette tilbudet kan melde om gode erfaringer. Vi skal heller ikke glemme det verdifulle arbeidet som blir gjort av en rekke hjelpekorps og helsepersonell ved å lære opp befolkningen i grunnleggende førstehjelp. Økt kunnskap om førstehjelp i befolkningen er også en viktig del av akuttberedskapen. Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV vil stille krav om virksomhetsoverdragelse ved skifte av operatører innenfor luftambulansetjenesten. Dette tror ikke vi er riktig, noe også Stiftelsen Norsk Luftambulanse påpeker i sine høringsuttalelser til komiteen. Stiftelsen Norsk Luftambulanse frykter at krav til virksomhetsoverdragelse vil favorisere store utenlandske flyselskap, noe jeg tviler på at Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV ønsker. Når vi i Høyre ikke støtter forslagene fra opposisjonspartiene, er det fordi utviklingen av ambulansetjenesten må ses i sammenheng med Nasjonal helse- og sykehusplan. Denne planen skal sikre et sammenhengende system for de akuttmedisinske tjenestene i landet vårt. Helsedirektoratet har fått flere oppdrag om å se på forbedringstiltak innen hele den akuttmedisinske kjeden. Vi mener at de oppdragene som er gitt tilfredsstiller forslagene i representantforslaget.